bare starte meg litt på nytt igjen. Nå er jeg på... Her, ja. Ja. Nå går det et stykke på grusen, altså. Men jeg holder venstre side helt til jeg skal si fra. Jeg går litt, jeg går over. Her, ja. Det er en god bit. Ja, det er en god bit. Ja. Og du ikke tar, er helt fint. Nå går det mye bedre enn der borte, faktisk. Eller i hvert fall litt bedre. Der ser du at jeg har skrådd over, men det er litt for tidlig. Borte ved deg, det ser du. Så bare hold igjen. Så nydelig. Ja. Å, den må du få med på film. Ja. Det var flott. Jeg har ikke gått der, men noen har sikkert gått der, ja. Det er sikkert et dyr. Ja. Ja. Dette kan du filme.